Jeg er enig med representanten Kolberg i at stortingsdebatten bør være saklig, så jeg håper at han etter mitt innlegg vil ta en alvorsprat med sin parlamentariske leder, Helga Pedersen. Fordi Helga Pedersen hadde i sitt innlegg i går et usaklig og kraftig angrep på Høyre i forhold til vårt standpunkt når det gjelder å ta vekk eugenisk indikasjon som et selvstendig abortkriterium. Høyre vil tvinge kvinner til å bære fram foster uten hjerne, presterte representanten Helga Pedersen å si i trontalen i går. Dette er feil, det er grovt feil, og det viser at du hverken kjenner Høyres politikk eller dagens abortlov. Høyre vil frata kvinner det eneste kriteriet for abort etter 12. uke, påsto representanten Pedersen, og avslører at du ikke engang har lest Høyres forslag, men hun avslører også at du ikke kjenner reglene i dagens abortlov. Abortloven fra 1975, paragraf 2, lister opp hele 5 kriterier, ikke ett, for abort etter 12. uke. Høyre vil ikke fjerne noen av disse kriteriene. Høyre står fast på at dagens abortlovgivning skal ligge til grunn, kun med den ene presiseringen: eugenisk indikasjon skal ikke være et selvstendig kriterium for å bryte grensen for fri abort. Det Høyre har foreslått, er at paragraf 2c om sykdom hos fosteret ikke skal være kriterium alene. Det må ses i sammenheng med de andre kriteriene. Paragraf 2a, som slår fast at abort skal tillates etter uke 12 dersom svangerskapet, fødselen eller omsorgen for barnet ikke kan føre til urimelig belastning for kvinnens fysiske eller psykiske helse. Paragraf 2b slår fast at abort tillates etter uke 12 dersom svangerskapet, fødselen eller omsorgen for barnet kan sette kvinnen i en vanskelig livssituasjon. Dette vil Høyre skal bestå, i likhet med de andre kravene. I praksis har Høyres forslag først og fremst noe å si for funksjonshemninger, ikke alvorlige og i hvert fall ikke dødelige sykdommer. At dette skal tvinge kvinner til å bære fram foster uten hjerne, er blank løgn og rent oppspinn. Og jeg er overrasket over at Pedersens fornuftfilter ikke stoppet henne fra å si noe sånt fra Stortingets talerstol, spesielt siden Høyre har presisert dette flere ganger etter at vårt programforslag ble lagt fram, og en googling på Høyre og abort ville ha gitt svaret som representanten Pedersen var ute etter, så hadde sluppet holdt et så sterkt innlegg fra Stortingets talerstol, som bare bidrar til å redusere kvaliteten på debatten i denne salen, og ikke minst skape helt unødvendig frykt blant kvinner. At vi ikke skal tillate selektiv abort basert på kjønn i dagens abortlov, er nettopp fordi at det er en grense for frihet, når konsekvensen for frihet blir diskriminering, som et samfunn ikke bør godta, og det er også bakgrunnen for Høyres forslag.